fortsetter her å samtale om Den hellige ånd. For det er drivkraften i alt som Gud vil skal skje. Tenkte på det ordet også, vet du, som det står om i Johannes evangelium. Det 14. kapittel er det vel, vers 22. Da Jesus gir et svar til en av disiplene som spør: hva kommer det at du deler dette med oss og ikke med verden? Så svarer Jesus på den måten og sier: hvis noen holder mine ord og blir i meg, da vil jeg og min far komme til ham, og vi vil ta vår bolig i ham. Jeg har nevnt dette før, og jeg synes dette er noe av det fineste som er i Guds ord. Og vi forstår jo det at vi har del i Far når Den hellige ånd er vår daglige hjelper og bor i hjertet vårt. Men dette også gir en dobbelt side, for det står nemlig i Guds ord at vi er satt i himmelen med Kristus. Og det forstår vi. Vi må jo også være den veien. Så står det til og med om at dette var planlagt og lagt til rette for deg og meg før verdens skapelse. Før verdens grunnvoll ble lagt, står det. Var dette planert ifra Guds side? Vi som mennesker med vårt intellekt kan ikke forstå bestandig. Men hva er det Guds ord bygger på, og som Herren hele tiden vil med oss? Det er at vi tror på ham. Tror på ham. Troen er nøkkelen. Og dette også om det vi samtaler om her, med å få være i Den hellige ånd og ledet av han. Vi må selvfølgelig tro det. Stemmer ikke dette, Eva-Britt? Jo, det gjør det. Når du sier sånn, så er det noe som kommer for meg, det her at når du får en ting fra Den hellige ånd, det har vi vært inne på før i en av de forrige programmene om dette emnet, at du får en veldig kanskje kort beskjed, og så kan det komme en tvil etterpå. Om du da velger å gå ut av det du har fått, og høre på tvilen, er det virkelig sant, skal jeg virkelig gjøre av dette? Og så blir det et veldig mange ting som bygger på der, og da går man ut av Den hellige ånds ledning. Og det er det veldig mange som ikke riktig helt har fattet i liksom hvordan man kan hoppe ut og inn av ledningen i Den hellige ånd. For du får en sak, og så kan du gjøre det uten tvil, fordi at du kjenner at dette her er, det er rett. For eksempel det at du får et ja til en sak du har spurt Gud om, så kjenner du i ditt hjerte, ikke her oppe i tanken. For det at omstendighetene rundt det, det kan være akkurat lik som før du fikk det fra Gud. Det har ikke endret seg riktig ennå. Men du har fått fred, og du vet at det her det gjør jeg. Da kjenner du, ja, når du blir enig med Den hellige ånd da, og sier ja, det gjør jeg, så senker freden seg inni deg først. Omstendighetene rundt om det kan være like, både før og etter, en liten kort tid, men så blir det en forandring når du handler på din tro. Og så lett er det å liksom komme ut av en klar ledning eller ikke. Det kan gjelde en kjøp av en bil, for eksempel. Det kan gjelde ditt personlige liv, ditt valg i ditt personlige liv. Det er viktig å forstå liksom hvordan kan jeg komme ut eller inni i ledningen av Guds ord. At Gud vil lede meg. Ja, det er så rett. Og da vil jeg si noe til deg som ser på, som kanskje kjenner deg lei deg, at du har opplevd dette her. Ja. Det er akkurat sånn det har vært for meg noen ganger. Og jeg må ydmykt bare si, sånn har det også vært for meg noen ganger. Ja.
Men hva gjør du da? Jeg vil si deg det med en gang. Løp til Jesus på en gang. Be han om tilgivelse, for du har vært ulydig. Gud vet at vi er mennesker og at vi er støv, og at vi kan gjøre bort oss og slippe tak i den ledelse og den kallelse han har gitt oss ved den hellige ånd. Det er ikke ute med deg, men ha korte regnskap. Spring til Jesus igjen og be han hjelpe deg så du er på sporet. Som du sa, Eva-Britt, Jesus er på nådens trone, så han dømmer oss ikke, for vi kan feile og gjøre bort oss. Men han er hele tiden en hjelper. Jeg kommer til å tenke nesten på denne fantastiske berettelsen som Jesus hadde selv, som han talte om den bortkomne sønnen, ikke sant? Ja. Og hvordan han, Gud, har en bønn for meg og deg, om vi så har kommet ut av ledelsen med vårt liv og falt ifra og på avstand, så speideren etter oss. Han speida etter seg. Han hadde ikke ett ord imot sønnen om at nå ser du hvordan det har gått. Han bare hadde kjærlighet, så han kasta armene om han enda gutten hadde tenkt ut en mening eller en fortelling om hvordan han skulle få si at han bare kunne få være en dreng. Han ble slett ingen dreng. Han ble tatt inn i familien igjen, og han fikk det fineste. Hvilken enorm kjærlighet. Og denne kjærlighetskilden har du og jeg fått ved den hellige ånd inn i livet vårt. For vår egen del, absolutt. For Gud vil vi skal elske oss selv, og dette kjenner jeg at det gir oss grunn til å elske oss selv også. Jeg fikk en åpenbaring om det for ikke så for lenge siden. Jeg tenkte på å elske meg selv. Hvorfor skulle jeg det? Jo, så sa den hellige ånd til meg. Du vet hvem som bor i deg. Du vet at du er et tempel for den hellige ånd. Begynte jeg å tenke på det. Ja, men kjære Gud, da har jeg da grunn til å elske meg selv. For da elsker jeg egentlig Gud med det også. Fantastisk. Ja, det var så nådefullt å få den opplysningen, for mange ganger så har han liksom lett for å elske seg dårlig selv. Og mange sitter fast der. Men dette er jo en av budene, dette som Jesus sa. Elske din neste som deg selv. Og elske Gud av all din makt og all din kraft. Ja, jeg ser det løper på her igjen. Vet du, vi vil bli så inspirert. Men vil du si noen ord til? Litt kort? Jeg tenkte bare på den måten den hellige ånd hadde sagt det på. Det er jo, jeg har jo sagt det flere ganger, at Gud har veldig fin humor. Og mange som tror at Gud er liksom så veldig strikt, og det er liksom så her. Men det her, tenk på da at den hellige ånd sa, du vet jo hvem som bor der, så var det han selv som bodde der. Derfor så finnes det veldig mye gøyal glede, for å si det sånn, å følge Gud. Underveis så er det en del sånne, når Gud taler da, så er det ikke tråkig, og det er ikke liksom, gravalvorlig liksom så her. Nei, det er oppmuntrende samtidig som det er fullt av glede, for hos han så bor gleden. Altså, gleden har sin bolig hos Gud. Mm. Da er det mye glede. Det er ikke bare litt. Ja, da er det ikke bare litt, det er mye. Ja. Kjære seer, jeg har bare lyst til å oppmuntre deg. Slå ikke ansiktet ditt ned. Løft det mot himmelen. Be han fylle deg med sin velsignelse. For precis som vi også har vært inne på her, Herren er humoristisk. Han vil ikke at vi skal være en hest som skal ha et hengehode, vet du. Han vil vi skal ha et åsinn som vendes oppå mot himmelen i lovprisning og takksigelse og jubel. For det er offeret vi kan gi han, vet du, som er personlig. Vi kan offre personlig til Gud med takksigelse og lovprisningsoffer. Det er så herlig å komme inn i takken og inn i gleden og inn i dette, så vi kjenner bare det sprudler av takksigelse i vårt hjerte. Vær velsignet i Jesu navn. Amen.